Ja, president. Mitt spørsmål til kunnskapsministeren lyder: Høyre og Fremskrittspartiregjeringen sørger for at private barnehager tildeles ytterligere 69 millioner kroner over statsbudsjettet fra 1. august 2014. Dette begrunnes i likebehandling. Fra så vel enkeltkommuner som fra KS og Telemarksforskning stilles det nå spørsmål rundt grunnlaget for denne likebehandlingen. Vil statsråden på bakgrunn av dette initiativet ta initiativ til en gjennomgang av likebehandlingsforskriften? President, jeg vil takke for et viktig og interessant spørsmål. Bare minne litt om forhistorien. Tidligere kunnskapsminister Kristin Halvorsen sa at hun ønsket en likebehandling i finansieringen mellom private og offentlige barnehager, at det skulle komme på plass siden 2014. Da den rødgrønne regjeringen gikk av, så lå det ikke inne midler til dette. Og så var det fortsatt en forskjellsbehandling der. I 2013 så fikk Utdanningsdirektoratet i oppdrag å foreta en helhetlig gjennomgang av forskrift om likeverdig behandling ved tildeling av offentlig tilskudd til ikke-kommunale barnehager. Dette arbeidet ble initiert av forrige regjering og er videreført av denne regjeringen. Vi er altså godt i gang med å gjennomgå finansieringsordningen for private barnehager med det formål å oppfylle det som står i plattformen, nemlig at man skal ha en oversiktlig og stabil finansiering for barnehagene. Representanten viser til at Telemarksforskning stiller spørsmål rundt grunnlaget for likebehandling av kommunale og private barnehager. Telemarksforskning har på oppdrag fra Utdanningsdirektoratet utarbeidet en rapport som drøfter hvordan pensjonsutgifter og kapitalkostnader bør håndteres i tilskuddsberegningen. Rapporten viser at private har lavere pensjonsutgifter enn kommunale barnehager, og derfor mottar mer i tilskudd enn de trenger for å dekke pensjonsutgiftene. Det fremgår også av rapporten at kapitaltilskuddet ikke dekker de reelle kapitalkostnadene i private barnehager. Utdanningsdirektoratet har på bakgrunn av rapporten fra Telemarksforskning foreslått å innføre et sjablongtillegg for pensjon og et aldersdifferensiert kapitaltilskudd til private barnehager. Forslagene er ment å gi et mer treffsikkert tilskudd. Det vi skal gjøre fra regjeringens side er å vurdere disse forslagene og andre innspill vi har mottatt om finansieringsordningen, og vi gjør det i nær dialog med både kommunesektoren og selvfølgelig med barnehagesektoren. Regjeringen ønsker å sikre en reell likebehandling av alle barnehager. Vi har også sagt at vi ønsker å trappe opp tilskuddet til likebehandling til 100% av det de kommunale barnehagene får i offentlig støtte. Og vi ønsker å utforme en finansieringsordning som sikrer at private barnehager ikke blir systematisk over- eller underkompensert. Men resultatene av den ganske store og kompliserte gjennomgangen, de foreligger ikke akkurat nå. Ja, president, jeg takker statsråden for svaret, og jeg er glad for at statsråden også har gått inn i den rapporten som Telemarksforskning lagde for Utdanningsdirektoratet. Og den viser jo, som statsråden sier, at det er 15% lavere kostnader i private barnehager enn i offentlige barnehager. 7% av det skyldes at det er flere barn med særskilte behov i offentlige barnehager enn i private barnehager, og 8% skyldes at pensjonskostnadene er mindre. Bare pensjonskostnadene anses jo å bety 700 millioner kroner. Det betyr at de private barnehagene har 700 millioner kroner mer i tilskudd enn det de faktisk har utgifter for. Nå tar da den nye regjeringen øker det tilskuddet med 69 millioner kroner, utgjør nesten 170 millioner på årsbasis, og vi er oppe i en forskjell på nesten 1 milliard kroner som de private barnehagene får, som de ikke har utgifter til. Mener statsråden at dette her er en god måte å bruke offentlige penger på? Statsråd Isaksen. President, altså for det første så oppfyller denne regjeringen det som forrige regjeringen lovte, men brøyt et løfte på i statsbudsjettet 2014. Hvem som helst kan finne uttalelsene fra Kristin Halvorsen, hvor hun sier at målet er likebehandling mellom private og offentlige barnehager. Jeg har enda ikke hørt noen fra de rødgrønne partiene si at det løftet ikke står ved lag, før representanten Aasrud sier det i dag. Det andre er at jeg synes man skal tenke litt over hva som er konsekvensen også. Hvis det er sånn at Arbeiderpartiets politikk nå er at det skal være total likebehandling, basert på beregninger av pensjonsutgiftene til barnehagesektoren i kommunene, så må det bety at ca. 1 milliard, hvis vi skal basere oss på Telemarksforskning, 1 milliard kroner skal altså trekkes ut av barnehagesektoren. Det er et ganske dramatisk kutt i tilskudd, når vi i tillegg vet at bemanning, pedagoger, voksentetthet, alt dette henger sammen med
også bevilgningene man får, så mener jeg vi skal tenke oss ganske grundig om før vi trekker ut en milliard kroner av de private barnehagene. Ja, president, jeg takker igjen for svaret, men Røe Isaksen svarer jo ikke på det jeg spør om. Det altså nesten en milliard kroner nå som ikke går til økt bemanning, ikke går til økt bære arbeidsvilkår, bære grunnbemanning, til å sikre de ansatte i de private barnehagene, de rettighetene som ansatte i offentlig sektor har. De penger ser vi jo ikke i regnskapet til de private barnehagene som en kostnad, for de har lavere kostnader. Og da har jeg bare lyst til å gjenta spørsmålet mitt. Mener Røe Isaksen at det fornuftig at nesten en milliard kroner bevilges til barnehageformål og ikke brukes til barnehageformål? Statsråd Isaksen? President, jeg ikke enig i problembeskrivelsen. Og bare for å si det, det kom jo en sak hvor Halden kommune, hvis ikke jeg husker helt feil, eller var det Sarpsborg kommune, forsøkte å ha en annen beregningsmåte på pensjonsutgiftene sine. Den juridiske konklusjonen, altså ikke den politiske konklusjonen, den juridiske konklusjonen at det ikke innenfor det som dagens regelverk. Dagens regelverk akkurat det samme som de rødgrønne hadde. Så jeg ber om litt forståelse for at hvis man skal ha en total gjennomgang av regelverket, som da i ytterste fall kan føre til at man trekker en milliard kroner ut av sektoren, så trenger man litt tid på det. Men det altså helt nye toner her fra Arbeiderpartiet. Dette var også en problemstilling, samme regelverket, samme problemstillingene. Men forrige regjeringen valgte da å dytte dette foran seg og utsette det, som betyr at vi må nå se på det, og det kommer vi til å gjøre.